Da er det gjort en del bytter i pausen. På Stabæk så har spiller nummer 6, Selma Elverum, nummer 29, Kaja Engeseth og 30, Julie Hagen, 43, Ragnhild Hoseth og 59, Sara Saltnes kommet inn. Ut har spiller nummer 9, Jørgensen, 28, Åsne Bredli, 53, Kristine Brustad, 60, Helena Malik og 51, Iris Omarskottet-Bodin. Det også gjort tre bytter på Eik Tønsberg Ørnorten. Da har spiller nummer 3, Hanna Vold Vestel, kommet inn. Nummer 11, Ingrid Etterberg Hansen. Og nummer 20, Randi Bjerkreim. Ut gikk spiller 21, Siv Kårstad. Nummer 9, Elisabeth Solvik. Og nummer 10, Nora Ingebretsen. Oj.
Duschen, denke ich. Tørte ikke å score på gamle lagkammerater. Men skulle være snill. Thank you.
Herregud, hva er det dere driver med? Is i magen? Begge spisene etter ikke. Kom igjen, Stabæk! Come on!
slutt, da må jeg seg. Hold deg i mål, da. Ja, det var dommeren som dømmer. Kom da ut da! Er det mulig? Vamos a ver.
blitt redusering til Erik Tønsberg Ørnhorten. Det spiller nummer 14, Tine Mølle Jonsen, etter 17 minutter I annen gang. Sånt. Ja, men det är ju liksom bra.
Det er ikke sikkert slitt om å sitte rett opp og ned i setene. Skal du være med, Emma? Blir du med i garderoben og skifte sko? Det er det jeg skal. Kan jeg bli med? Jeg kommer tilbake opp litt. Bra spilt, Emma! Kost. Kommer foran. Igen. Thank you.
prate med deg. Vill du gå och ta skorna som går? Thank you.
Altså, det for komplisert og sånn, for det ikke går rundt. Ja, men det, ja, men det som han vil se overbildet, liksom. Ja. Det bare sånn at han vil ha det. Personlig, altså, du rekker ikke gjøre det uten å bli på kulturen. Det en ganske sånn kjedelig jobb. Nei, liker du det? Hva du på laget? Eller hva du? Eller hva du? Ja, Nei, ja, nei, jeg har Har du en datter? Ansvaret for keeperne. Man ser, man har liksom ikke sett kampen når man ser på videoen, men når man kan... Nå vekk! Kom hjem, ja. Nå. Det ikke så mange håndspill. Bare sånn. Det har ikke. Du skal gjøre det alt selv nå. Er det 0-2 hele gjengen, eller? Hæ? Er det 0-2 hele gjengen? 0-3. Ja, så vi er... Eller hele laget er ikke 0-3, 0-2, og så er det vel... 0-1. Ja. 4-0-1, og så 1-0-0. Nei, hvor gammel er det? Hvor gammel er de hos dere? Det er alltid fra 0-3 til... Til mora di, for å si det sånn. Hvem her er den som er den som er på banen? Hun som er her. Elisabeth Solen. Høyre kant, høyre kanten. Oi, hva er det? Hva er det? Men keeperen er 38. Åja, men da skal jeg. Vad är det så? Change the battery pack. Har du den? Jag kan filma till 40. Jag kan filma till 40 så mycket där bra. Mamma får nästa till mig. Mamma har liksom sett. Jag vet inte, för mamma har liksom följde barnen. Nu fick jag lite pause, va? Det Ja, gjorde Eiklandsberg, du har nått med et Nei, det er en halv. Det er skole. Ja, det er en sånn halvskråstek samfunnshus. Ungdomsklubb. Ja. Kirke var det ikke helt. Den ligger der. Åja, nei, men. Det var ikke så feil. Veldig bra jobba, Maria! Bra jobba, Julie! Kom igjen, gå! Du må ikke starte ballen. Nå er det sånn at han dommer. Han bare... Slutt!
Hadde hun spilt ut til siden, det hadde vært sykt. Hei! Du snart støter, kanskje? Begynner å bli sliten, Randi. Wait! Nå bytter jeg. Åh, åh, åh. Åh, åh, åh. Det er bra forsøk, Selma! Det er bra, Selma! Det er bra, Selma! Se, jeg skal ikke spille det. Det er fikk support. Det går trått med A-lag om dagen også. Det må dere gjøre noe med. Ja. Kom igjen, Mark! Kom igjen, Mark!
Ja, hver eneste setning hun sier, så har jeg et banord. Jeg greier ikke å prate ordentlig. Fantastisk ball, Julie! Jeg liker det. Du liker det? Jeg liker det. Jeg liker det. Kom igjen, Stenberg! Kjør på nå. Nu sista minuten. Det var bra sätt. Det var det. Kom igjen, Stenberg! Se Kaja! Nei, hvis du går tilbake nå. Nå skyter du, Justine! Alt forover. Rikke 0-2, er det ikke det? Hun 0-1. Ja, 0-1. Hm? Ja. Vi spilte her før. Med Ørn eller hva det heter. Ja, i Horten. Nei, hun trener jo masse når hun er hjemme. Åja, for du er klei på grunn av ting, ja. Ja. Det er bare morsomt, ja. Nå driver jeg en linramme rulle sammen med flagget, så er jeg helt ferdig. Ja!
bære ned, men noen må bære opp. Erik ligger fram. Hur länge så har mista Mojo? Mojo. Ja.